Hvordan gjør du det? Vet du ikke talling er for noe? Nei. Ok, nå skal dere høre hva talling er for noe. Talling, det brukes for å finne kardinaltallet til en mengde. Det siste tallordet som brukes betegner kardinaltallet til mengden. Ved telling så parkobles mengden til en del av telleramsen som begynner på med 1. Sånn her sånn. 1, 2, 3, 4. Og så er det 5 prinsipper som bør føles når vi teller. Kom, så skal jeg vise deg hva de gjør i barnehagen. Det er snart lunsj hos førskolebarna i Hoppeflotten barnehage. Lars Lysa har fått ansvar for å sette på bordet til barna skal spise. Men kopper og fat trenger vi. Vi må ha én kopp og ett fat til hver unge. Kan du gå ut og telle? Ja. Hvordan Lars og Lise peker på de andre barna når de teller. Det kalles en peketelling. Peketelling er hvis man peker på objekter samtidig som man teller. Ja, og det første prinsippet for telling er parkobling. Og parkobling, det handler om at ungene knytter ett tallord til hvert objekt. Og hvert objekt må få akkurat ett tallord. Og her, det er viktig for at ungene skal kunne telle riktig. Ungene må lære at det er én bestemt rekkefølge som aldri forandres. Så når barna teller fra 1, 2, 3, 4 opp til 10 og nevner tallet i riktig rekkefølge, så kalles det for telleramse. Og etter hvert tall følger dere etterfølger. Jep. Så nå vet dere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hva skjer her da? Stabil ordning, det er det andre prinsippet for telling. Og det handler om at ungene bruker en liste av ord som alltid gir den samme rekkefølgen når de teller. Ungene bruker ikke alltid samme telleramsen som voksne, men her ser vi at Lars bruker den riktige telleramsen når han teller. Vi ser også at han bruker flyttetelling for å forsikre seg om at han ikke teller ett objekt mer enn én gang. Da forstår jeg. Her ser vi at Lars og Lise parkobler koppene og fatene. Hvor mange har dere dekket på til? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10? Bra! Her ser vi det tredje prinsippet, og det er kardinaltallprinsippet. Her så teller ungene hvor mange de har dekket på til, og kommer til slutt fram til etter 10 fat og kopper. Så her vil da kardinaltallet være 10? Ja, helt rett. Kardinaltall, det handler om at vi skal koble mengden tallord til mengden kopper og fat. Og det er en parkobling mellom mengdene, i mengdene som og kardinaltallet. Her ser vi også at Lise bruker peketelling, og Lars han nikker teller. Jeg vet hvor mange tamper jeg har i hodet akkurat nå. Jeg tror du har 100 millioner trillioner og 3. Yeah. Hæ? Hvordan vet Lise det? Det var mange tanker. Det fjerde prinsippet er abstraksjonsprinsippet, og det handler om hva som telles. Men her er ting vi ikke fysisk kan telle, som for eksempel tanker, holdninger og lyder. Lise kan ikke se hvor mange tanker Lars gir, og derfor blir det mye vanskeligere for dem å drekke den.
Så hvis jeg har en idé eller teller rytmen eller musikk, så bruker jeg abstraksjonsprinsippet i telling. Helt riktig! Hvor mange tall har vi på bordet i dag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8? Bra! Skjer det at Lars og Lise begynner rekken fra hver sin retning, men at de kommer frem til samme kardinaltall? Her, det er fordi at mengden er den samme uavhengig til hva de start og slutt å rekken. Åja, så det spiller altså ingen rolle hvor de begynner å telle? Nei, fordi det er like mange, mye mat på bordet, uansett hva de begynner å rekken. Fuck you, Julius! Da har jeg lært mye om telling. Tusen takk! Så bra. Hva er det dere lærer i dag, da? Ja?